velkommen igjen til en ny vlogg. Nå kom plutselig UPS på døra med tre pakker til meg. To av dem vet jeg hva er. Den siste jeg litt usikker på. Så la oss ta en sjekk. Jeg vet at det til Supra i hvert fall. Fragile stod det på den, ja. Det betyr vel... Såpass? Ja, ja. Vi får se. Alt i moro med pakker, som nevnt tidligere. Og jeg setter kortleser til bedriften min, så jeg får tatt betalt. Det bra. Hvis det skjønt riktig nå, så dette her... Våre nye felger til Supraen, til ispiggene. Jeg håper dette riktig bollsirkel og størrelse. Det skal bli spennende å prøve. Stålfelger. Jeg vil ha stålfelger, supersolid på snø. Snø og is. Ny bulking kan det bli, og da tåler det ganske mye i stedet for aluminium. Det var mye tyngre enn jeg trodde. 15 tom Bassett. Jeg har sett noen bruker dette på isen, det utrolig gult. Kjøpte dem i USA. Det faktisk utrolig billige felger. Det kom veldig billig unna i forhold til mye annet. Så det så også hovedsaken for at jeg ville kjøpe dem. Så nå skal jeg ekke opp Supraen og hekte på enhjulet og se hvordan impress og boltsirkel er. Jeg håper det riktig. Det her ble dritkult. Nå det bare å få på ishjulet på felgen. Så blir det klart til vi skal på Mad Clock on Ice 10. februar. Det gleder vi oss kjempe mye til. Og så få kjørt litt Supra på isen igjen. Så her dekka jeg kjøpte av Mats Østberg. Da får vi håpe dette her passer på felgen. Så er vi good to go. Forresten, jeg har dekkmaskin fra Techlift. Dem som lurer på hvor de skal kjøpe en god dekkmaskin, så det å kontakte Eivind Finne, EF Motor, Techlift i Stavanger. Veldig fornøyd. Så det tilbake igjen. Hver gang man kjøper noe, så det alltid noen problemer. I hvert fall når du kjøper amerikansk, uansett hva det om det skruer eller sånn, så det noen tommer. Og nå det selvfølgelig... Passer ikke de ventilene. Det passer å gjøre det, men selvfølgelig for små. Så får jeg stikke opp til lokale dekksjapper og høre om de har fire ventiler til meg. Da får vi kjøre opp og se. Tar jeg med en felg for sikkerhets skyld, så jeg får sjekke. Gutta boys! Smiler til kamera! Hvor er de guttene? Det deg jeg skal snakke med. Jo. Hæ? Hva sier du nå? Er du styrer meg nå? Nei, nå driver vi med... Skal jeg ha... Finnes det tjukkere ventiler? Tre felger? Trekker magen av den, Anders. Hvor profilbilder du? Daglig leder, Rakstad Autosenter, Vidar Fredriksen. Jo. Ja, det er noe å se. Håper vi. Har du lyst på kvelden, Måne? Ja. Mye gjerne her. Nei. Det på vana, det da. Kjøpt noen felger fra USA. Det jo selvfølgelig... USA er jo større enn alt annet, ikke sant? Åh, sånn trapp her skulle jo ha til verste. Prøkkes vi. Gjør vi. Greit. Hei. Da må vi se da om den passer. Da har jeg endelig fått satt på alle fire dekka på nye felgene. Det ser utrolig gromt ut. Så nå det bare å få disse her på bilen.
Da var følgene på for test. Skal vi se. Så her ser jeg. Han ligger på her. Helvete, jeg får ikke svinga på hjulet. Det går det bra. Men foran. Da må jeg ringe hobbygutta og høre om det er noen små spacere. Ja, men svarta. Hvordan må jeg, Fredrik? Hei, Fredrik! Hvordan? Morgen. Det ringer nesten her. Det gjorde jeg. Det gjorde det, ja. Har du noen sånne hjulspacere inne hos dere? Ingen del. Sånne spacere du setter mellom felgen og bremseskiva? Hold linja litt, da skal jeg få komme på det. Jeg hører hva du sier. Ja, gjør det. Ingen del, ringer du. Sånne spacere til hjul? Nei, det har vi ikke noe. Har ikke det? Nei. Nå må jeg på biltema, da. Ja, det vil jeg tro kanskje. Det er noe svineri. Ja, ja. Ja, men da har jeg prøvd. Og bare beklager oss, ikke noe leverandre der. Den er god, du. Greit, ja. Ha det bra. Så ser jeg som biltema er løsningen, så får jeg se om jeg finner noen spacere der. Det er ikke så mye man trenger. Sett meg på 25 mm som jeg har, da stikker hjulet langt på utsiden, og det blir for mye. Man vil også ta i skjermer og innerskjermer når jeg svinger, og det blir ikke noe greit på. Så har jeg finnet noen spacere på biltema. De her. De er perfekte, vet du. Tilbake til GT86 nå på slutta, så har jeg bestilt en ny del nå på morgenen i dag. Det er 3-4 ukers levering. Så jeg gleder meg kjempe mye til å få den. Følg med videre, så dere får se hva det er for noe. Lik gjerne filmen. Jeg ser veldig mange liker, og jeg setter utrolig stor pris på det. Da slipper YouTube å bremse filmene, så flere kan se det. Så lik filmen. Husk å abonner. Del den på Facebook, Instagram, overalt. Så ses vi neste gang. Ha det bra.